Hallo, hallo folkens, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video med GTA 5 Story Mode. Vi skal ta oss og fortsette. Når jeg logger inn på Story Mode nå, så spawner vi på en strand her med Trevor. Jeg vet ikke hvorfor, men sånn er det bare. Vi skal utsett gjøre et lite mission på Trevor, tenkte jeg. Starte med det, synes vi har ett tilgjengelig. Synes også ut som vi har ett tilgjengelig på Franklin. Hvis eventuelt noen ser denne videoen her og er ny til denne serien, så er det her rett og slett en GTA Story Mode serie da. Så hvis dere er interessert i å se andre episoder, eller rett og slett se helt fra starten, så ligger det en link til spillelisten i beskrivelsen under videoen. Hvis ikke så er det bare til å sjekke på kanalen, så finner dere den som en playlist. Men uansett, vi skal fortsette. Jeg har markert, forhåpentligvis, det jeg tror er riktig plass vi skal til. Det var for markert at det var et nytt oppdrag for Travis. Akkurat der, nå kjørte vi feil selvfølgelig. Skal vi se. Skal vi ta oss og snu her. Skal vi kjøre ut igjen, skal vi passe på at vi ikke kjører ned noen med en gang. Sånn, ja. Jeg tror faktisk jeg aldri har vært på den plassen her. Akkurat her nede. Kanskje bare ikke kjenner meg igjen siden det er natt, liksom. Ok. Jeg er litt spent på hva som skjer videre nå. Vi begynner å havne opp i ganske mye tull og tøys, for å si det sånn. Jeg vil ikke si vi har vært så veldig, veldig snill, egentlig. Jeg er litt redd for at jeg kommer til å straffe seg. Skal vi se. Ja, det var ikke så veldig langt å kjøre bort her, så det går fort. Den bilen her, jeg vet ikke hvor han har fått den ifra. Det kan hende jeg har fått den i en eller annen episode, og bare ikke husker det. Skal vi se. Her skal vi inn. Skal vi ta oss og parkere her. Nei, det var ikke der vi skulle inn. Det var ikke der. Oi. Ja, her var det, ja. Alright, skal vi se om det er noen hjemme her. Skal vi se. Kan vi gå inn her? Nå roter vi til hele nabolaget her, skal vi se. Var det her inngangen til det det var? Hvor i all verden er det vi starter oppdraget her da? Jeg er litt usikker på om vi må gå inn eller ikke. Skal vi se, T-en er der. Den er helt sikkert oppe. Den er helt sikkert oppe. Vi har jo vært her før, så det burde ikke være noen problem. Ja, vi må sikkert inn her, ja. Her var det. Trevor. What? Trevor is a good guy. He's quite family. I got kid, ain't he, Freud? That's it, right, yes, Trevor. but the thing is, I ain't been with that many women. I don't find it easy. And Deborah, I mean, we're getting married, so. Oh, that's beautiful. But I'm scared that she's gonna leave me. I mean, this is her place, and the fornicating? There's Mr. Raspberry Jam. Whoa! Now, Mr. Raspberry Jam, he died a noble death, bringing great joy to a lonely man. I ain't got a very big penis. Some girls laugh when they look at it. Well, show me. Show me, boy! I don't want to. Det er litt av noen folk det her, altså. What? Mine ain't nothing special. This boy gets the job done. Now, Wade here says that you work at the docks. Yes. Look at me! Can you just put your Johnson away, sir? Oh, Jesus. Yes, I work at the docks. And? Anything interesting there for a man like me? Well, I mean, I don't rightly know. What kind of person are you? Oh, I'm that kind of person. I am that kind of person. Now, let's get you, Wade, and that little tormentor down there to put these on. Okay, what is that for? Going for a ride. All right. Gentlemen, the gateway to America awaits. Okay, det høres ut som han har... I got an inside man. Oi. I'm going to send you some information. I need you on point to help plan things. I got it, T. I really
Ok, jeg synes at Travis har lagt litt, litt planer her. Skal du være med i bilen? Ja, hopp opp. Ok, hvor skal vi da? Ser ut som vi skal jobbe i veivesenet her. Skal se. Oi. Ok, vi skal faktisk stjele noe. Ok, så han vet egentlig ikke hva han vil stjele, han vil bare stjele noe. Han er Travis, ikke akkurat på riktig side av loven her, for å si det sånn. Oi! Vi kan kjøre ned her. Jeg tror det går fint. Kan enda det bli en liten omvei på oss. Og kommer forbi den traileren her. Ja, selvfølgelig blir det en omvei. At ikke jeg bare kan klare å følge den veien, altså. Det var dumt. Av og til så bare jeg prøver å føle seg, høre etter hva de sier. Oi! Ok, jeg kan hoppe opp igjen der. Come on! Come on! Alt motstående stedet er døde. Okay. Hva er det her for en drittplass vi har kommet på? Der er veien opp. Herregud. Come on. Det høres interessant ut. Det er sikkert noe veldig verdifullt. Med tanke på at de har vakte på det. Ja. Det lurer jeg jo på. Altså han sto liksom bare og tok imot han. Ok, det er sikkert havna vi skal ned på. Det er nok havna. Ja, det er port. Oh. Real poetic. What happens if an alarm's tripped? The National Office of Security Enforcement monitors the whole area. Something goes off in Port City, every road round here gets shut down. So no pass. Way anybody could come in or out. Go park and get the dispatch. Okay, vi fikk jo kjøre rett inn. Han gikk rett på det, han. Han trodde virkelig at vi jobber her. Okay. Ok. Da skal han snakke med sjefen. Oi. Ok. Oi, det var han som jobbet her. Eller var det begge to? Jeg er litt usikker. So how's a man in a hurry supposed to get in and out of this place? Well, we got a port that stretched to 50 feet. Now, what's the Coast Guard response like? Well, they got cutters, 45-foot response vessels, air support. You're not gonna move much faster than them, especially if you're carrying something. Maybe I'll have to saddle you and ride you across the Miriam Turner overpass. I just said they have the water surface real covered. Okay. That is the freighter I told you about.
What do you think they got on it? We just stevedore them. We ain't meant to know what's in the containers. But? But these are marked military. Government. Anything weird about that? The government stuff is hot freight. Pulls up, goes right through. This stuff's just been sitting here. Okay. You are beginning to arouse my curiosity. Curiosity. The guys at 2 o'clock. They're giving Forrest a hard time, all right. Så nå er vi nede på selve havnen her, altså. We need 2 guys on the handler. Oi. A couple of containers and baby gotta be brought up to F. That ain't a question. Get on it. Han var strikt. Han var strikt. Skal vi liksom jobbe her vi nå? Nå er det det vi skal. Ok. Det kan bli interessant. Hvor er styrehuset i det dritet da? I guess they're gonna kick me out if I don't play along. Kan jeg bare trykke F? Ja, det kunne jeg faktisk. Oi, det var noe så smalt. Det var faktisk noe som eksploderte. I thought you wanted to scope the place. We don't get the containers, they're gonna check your card. Oh, I'm getting nervous. Ok, hvordan styrer vi det? Ok, ned. Ok, jeg måtte bare finne ut hvilke knapper vi brukte. Let's go! He'll be fine. Boy's on a waste clearance crew. He's never happier when he's neck deep in shit. Det var litt av et mission. Han er mest redd for jobben sin. Ok, skal vi se om vi kan få til det her. Vi skal sikkert flytte noen container eller et eller annet greie. Skal vi se, vi skal bort hit. Er det de grønne, nei, de blå der vi skal flytte? Ja. Ja. Oi. Og er det sånn den fungerer? Selvfølgelig. Okay, we got it. We got it. I know why they call them handlers, because they handle like a dream. This ain't a toy, sir. It's heavy machinery. Thank fuck I'm high as a kite. You should not be operating this vehicle while under the influence. I'll operate you under the influence if you're not... Det er litt rart at ingen kjenner meg igjen, altså bare, ok... Men det er sikkert så mange som jobber her, de legger ikke merke til det. Hvor skal vi sette den da? Ok, vi skal ikke sette den der. Vi skal sette den her vi. Sånn. Oi. Ok, det gikk bra. Jeg lurer på om det går an å slippe han over han duden som står der. Kult. Det er faktisk bare midt i hvilke detaljer de har lagt inn i det spillet her. Ok, da skal vi hente neste container. Sånn. Jeg trykker litt sånn feil på controls. Hook it up. Det er jo magneter da, sikkert. Kanskje ikke vi trenger å løfte den så veldig høyt. Det tar sikkert ikke lang tid før vi blir oppdaget her nå. Oi. Ja, det gikk bra. Go to the crane. Kan vi bare parkere den bilen her? Da går vi ut. Ok, climb the crane to reach the cabin. Alright. Der får vi sikkert ikke lov å klatre opp. Nå burde vi sikkert stoppe.
Oj, det var den, okej. Okay. Vad är det? Det är säkert en dude uppe här. Sån, upp sån. Hey, there ain't time to admire the view. I've been waiting on a crane driver nearly an hour. Oj. I'm not permitted to drive cranes, buddy. Hey, you need me to get your union rep up here right now? Sooner you get in the cab, sooner we can get out of here. This is on you. Okej, han tror att jag är en kranförare. Hi, I'm here. What do I do? Okej, use VS to move cabin, press V to change view. Oj. First, you gotta line up the cabin over the container. The lights on the bottom of the spreader will help you position it. Ja, okej. Okay. Men vilka container är det vi ska ha? Är det de här? That's it. You're in position. You're in position, so drop the spreader down and secure the load. Det var speciellt, men rätt nog. She's there. Lock her on. Ja, det var kuvertet. So lift it high enough to clear that container stack and move it to the other end. We need to go to the other end. Bay 5. We ain't there yet. Är det där? Nej. Daven, jag syns det är en god kranförare. Och är den ska upp där, ja, självklart. Ja, men. Och jag kan gå inte längre fram. Vänta, hvis vi ändrar view nu. Lite sån slang här nu. Daven, vi fick det till. Det var göj att jobba på havna. Det var faktiskt lite göj. Okej, en container igen. Vi kan bara ställa oss ut sån att vi är klar. Oj. Let's go. Så jag får en mitt på där. Ja, mitt på nu. Sweet. Där upp. Så det är rätt bak till den här trailern. Oj. Det kunde gått väldigt galt. Och tänka lite HMS här. Så tänker vi göra sån. Och det kom till en ny trailer, okej. Okay. Jag trodde bägge skulle på samma. Så där. Daven, vi var god. Break time. Det var digg hvis man fikk så på fort pause i virkeligheten. Ok, gå til vantage point and the end of the catwalk. Nå kommer vi så bort dit, ja. Ah, det var her, det er her. Sånn, kom igjen. Okay, camera on the phone, Snapmatic, I guess. Fotografer fremsiden av skipet. Continue. Bare ta litt forskjellige bilder her da. Det er noe bord i det skipet der.
Det är lite god sak jag har fått tak i. Sånt, så tar vi den. Send the image to run. Det är han. Okej, okay, descend the crane to the docks floor. Ska vi in igen i kran då? Ska vi faktiskt in igen i kran här en gång till? Det ser sån ut. Nej. Hvor kan jeg gjøre det da? Og så sikkert vi får den ned på bakken. Hvordan i all verden gjør vi det? Er det en egen knapp for å... For vi skal jo ned den på bakken, ikke sant? Jeg går ut for det er det de mener. Ikke noen flere stiger. Det må jo være at vi skal inn igjen i førersetet der. Gå ned den her. Jeg kan ikke trykke F da. Ok, det da skjønte jeg ikke. Jeg skjønte ikke det der altså. Den peker jo der. Eller kanskje, åja, vi skal ned her selvfølgelig. Vi skal sikkert helt ned denne her. Jeg trodde bare vi skulle klare å få førerhuset ned på bakkenivå, liksom. Det ser ikke sånn ut. Ja, det vil vi gjerne se. Vi vil gjerne se det. Skal vi få kjøre trailer? Så kult. Ok, så nå skal vi frakte den her tingen, så vi... Jeg har aldri spilt det Truck Simulator, kanskje det her blir innføringen. Jeg lurer på at det var eksploderet borti her, det er noen skikkelig smell. Skulle nesten tro vi var online. Jeg klarer ikke å... Følg med på veien her, altså. Ok, her er lageret ser det ut som. Hvis du med denne bilen her kan flytte deg litt, sånn. Ok, da skal vi levere denne her inn. Det er vel et helt mission på å jobbe på havnen her, det er ikke verst. Kan jeg bare få komme inn her? Jeg kjører bare inn, jeg. Sånn, ja. Oi, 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 oi. Oi. Åja, det er her inne. Åh, shit. Oi. Åh, shit. Det er vel lurt på hva de har der inne. Åh, shit, de har våpen også. Jeg kan få juling han. Ok, leave the restricted area. Det blir spennende å se hva de gjemmer, hva de har gjemt der inne.
det må jo være noe veldig verdifullt, eller jeg tipper det er våpenforsyning eller et eller annet sånt, siden de har liksom bevepnet vakt og sånt der. Ok, vi må egentlig bare komme oss vekk. Skal se, hvor på mappet skal vi? Ok, vi skal helt bort der. Så vi har en lang vei. Skal vi levere. Vi får sikkert litt mer svar på det i denne kofferten her, vil jeg tro. Men jeg tenker vi tar oss og avslutter episoden her, så blir ikke den sånn superlang. Det var et kult oppdrag da, å faktisk gjøre litt jobb på den plassen her. Det er litt kult med litt andre typer oppdrag også. Så det er det. Jeg vil bare si tusen takk til dere som så på. Gjerne leave igjen en like hvis dere vil ha mer GTA, eller hvis dere likte videoen. Gjerne still spørsmål i kommentarfeltet hvis det er noe dere lurer på. Som sagt, tidligere episoder av GTA Story Mode ligger i spillelisten. Hvis dere er interessert i livestream, så streamer jeg en god del over på twitch.tv. Jeg ligger også link til det i beskrivelsen under videoen. Med det så ringer telefonen, og jeg sier ha det bra, folkens.